Det er en utrolig flott bønn, den salmen vi har sunget. «Med Jesus vil jeg fare». Og vi ser i denne salmen noe som er karakteristisk for veldig mye av salmesangen i den kristne kirke. Salmen er bønn. Og derfor så skal også det være bønnens ånd, være det som preger all salmesang. Det er mange som tenker om salmene, enten det er i kirke eller på bedehus, at det er en slags fyllekalk som man har puttet inn imellom ulike programposter, som ellers er de viktigere ting. Men akkurat som i bønnen, der du vet deg å stå ansikt til ansikt med den levende Gud, så skal vi tenke også slik om salmen når vi synger salmene fra vår salmebok eller sangbok. Det er bønner som vi synger, og slik er det også, har det jo vært i den kristne kirke, like fra, fordi man jo har lært dette fra salmenes bok i det gamle testamentet. Salmenes bok er jo også bønner som er gitt oss, og derfor er salmenes bok ikke primært noe som er gitt oss med tanke på at vi skal lese det til egen oppbyggelse. Det kan vi selvfølgelig gjøre også, men det er ganske særlig gitt med tanke på vårt bønneliv. Vel, dette som en liten parentes kanskje, før vi går inn i første Mosebok og fortsetter utover der vi slapp sist gang. Det som vi var sammen om sist gang var en av de aller viktigste begivenhetene i Abrahams liv, nemlig Abrahams prøvelse i forbindelse med befalingen om å ofre Isak. Og når Abraham har stått igjennom denne prøven, så er på mange måter det gamle testamentets beretning om Abrahams liv vesentlig avsluttet. Det som følger i fortsettelsen om Abraham, det er mer som en parentes. I det teksten da går over til Isak som den neste hovedperson, som vi møter i de følgende kapitlene i første Mosebok. Og det er Isak vi skal konsentrere oss om i aften. La oss be sammen før vi leser. Vi takker og lover deg, Herre vår Gud og vår Far, du som er Abrahams, Isaks og Jakobs Gud, at du også vil være vår Gud. Takk at du har åpenbart deg for dine, og også kommer til oss og åpenbarer deg for oss i og gjennom dine ord. Takk at vi skal få lov til å lære deg å kjenne i ordet, ja, møte deg i ordet. Vi ber, Herre, at du vil komme til oss denne kvelden, at du vil sende din hellige ånd, og gi oss, Herre, det vi trenger til liv og til salighet. Herre, forbarm deg over oss. Amen. Det er jo slik at Abraham blir hele 175 år gammel før han dør. Og det betyr når Isak altså fødes når Abraham er 100 år gammel, at Isak får oppleve å beholde sin far i hele inntil hans egne fylte 75. år. Det er andre levealdre den gang enn vi ser det i nåtiden. Det første Mosebok ellers forteller om Isak er at han selv
blir 180 år gammel før han legger seg til hvile. Og når Jakob senere legger seg til hvile, så er han 147 år gammel. Så dette er levealdrene til patriarkene. Konkret betyr det at vi får høre i tekstene at når Isak blir gift med Rebekka, så er han 40 år gammel. Abraham er da 140. Og når Isak og Rebekka får sine to tvillingsønner, Jakob og Esau, så er Isak da 60 år gammel. Og Abraham får altså se disse to av sine barnebarn frem til de er 15 år gamle. Og de lever sammen altså som storfamilie i telt. Og dette kan være greit å være oppmerksom på uten at det er noen hovedsak i tekstene. Det som jo er det avgjørende i Isaks liv, det er at han er arving til løftet. Dette sies uttrykkelig to ganger i Første Mosebok. Først i forbindelse med paktslutningen med Abraham, som vi leser om i det 17. kapittel. Her er det jo slik at Herren kommer på gjesting til Abraham og Sara når Abraham er 99 år gammel. Og vi hører da fra vers 19 av i 1. Mosebok 17 at når Herren lover at Sara skal få barn, så ler Abraham ved seg selv og sier: «Måtte bare Ismael få leve for ditt ansikt.» Og så svarer Herren i vers 19: «Sannelig, Sara, din kone, skal føde deg en sønn, og du skal kalle ham Isak. Jeg vil opprette min pakt med ham, en evig pakt for hans ett etter ham.» Og så lover Gud også å ta vare på Ismael og gjøre ham til et tallrikt folk, men pakten, løftet, det er knyttet til Isak. Og dette gjentas da etter Isaks fødsel, som vi hører om i kapittel 21. Da er altså Ismael 14 år gammel, og når Isak blir avvent, det skjedde vanligvis, når barna var nærmere 3 år gamle den gang, så hører vi at Ismael mobber den lille Isak. Og det blir da foranledningen til at Ismael skal drives ut. Vi leser fra vers 9 i kapittel 21. Sara så at sønnen som egypterkvinnen Hagar hadde født Abraham, spottet. Og hun sa til Abraham: «Driv ut denne trellkvinnen og sønnen hennes, for trellkvinnens sønn skal ikke arve med min sønn Isak.» De av dere som eventuelt sitter med norsk eller Bibelselskapet sin oversettelse av 2011, dere vil se at det ordet som her i vers 9 oversatt med å spotte, der står det at Ismael lekte og lo. Ordet som anvendes i grunnteksten er et særegent ord som alle andre steder i bibelteksten anvendes om mobbing eller nedsettende spott. Så at her er oversatt slik som vi hører det i Bibelselskapets oversettelse, det er rett og slett misvisende. Og det gjør også teksten meningsløs. For hvorfor skulle Sara ville drive Ismael ut hvis han lekte uskyldig? Men så hører vi da i fortsettelsen: «Det gjorde Abraham meget ondt for sønnens skyld.» Abraham har vært glad i Ismael, som naturlig var. «Men Gud sa til Abraham: Frykt ikke for guttens eller din trellkvinnes skyld.
Lyd Sara i alt det hun sier deg, for i Isak skal det nevnes deg en ett. Men også trellkvinnens sønn vil jeg gjøre til et folk, fordi han er din sønn. Poenget her er, det understrekes meget sterkt dette at Isak er arving til Abrahams løfte og til Abrahams pakt. Og dette er så avgjørende i Guds øyne at Ismael og Isak, de må skilles. De må adskilles. Slik at Ismael drives ut og kommer da til å bosette seg øst for Dødehavet i områdene som hører til det sydlige delen av Jordan og nordlige delen av det som er dagens Saudi-Arabia. Dette blir Ismaels landområder. Og Gud legger altså vind på at de to skal adskilles. Som vi hørte sist gang, så er Ismael og Isak forbildet på noe som er helt sentralt i Det nye testamentet, nemlig forskjellen på lov og evangelium, forskjellen på den gamle pakt og den nye pakt. Og disse to skal ikke blandes sammen. Derfor siteres Saras ord i vers 10 her, det siteres i Galaterbrevet for å understreke nødvendigheten av at lov og evangelium må aldri blandes, lovens pakt og evangeliets pakt må aldri blandes sammen. For det fører alltid til åndelig trelldom, åndelig uklarhet, åndelig tåke. Og så understrekes Paulus da, når han utlegger denne teksten, at Isak er født ifølge løftet, Ismael ifølge kjødet. Ismael er født etter kjødet fordi han er et resultat av at Abraham og Sara tenkte som så, vi må gjøre noe selv. Mens Isak er født når det menneskelig talt var umulig at barn kunne avles og fødes. Og derfor ble Isaks fødsel noe som skjedde etter Guds uttrykkelige inngrep. Saras mors liv var utdødd, sier skriften. Og Gud skaper så å si liv av døde i Saras utdødde mors liv. Og slik er Isaks fødsel en frukt av at Gud skaper liv av døde. Og slik blir denne Isaks fødsel også forbildet på den nye fødsel som skjer ved evangeliet, slik som det nye testamentet lærer oss. Dette talte vi mer utfyllende om forrige gang, men vi bare minner om dette her. Og nettopp fordi dette er så avgjørende, så er det altså slik at Gud legger den største vekt på at de to skal og må adskilles. Ismael drives ut. Han skal ikke arve med Isak. Så vokser Isak til, og vi hører så hvordan Ismael etter hvert tar til, og at Isak også får en hustru. Men vi skal legge merke til to ting når det gjelder disse to. Vi hører om Ismael i kapittel 25, fra vers 12. Her berettes det slik. Dette er Ismaels, Abrahams sønns slektshistorie. Han som Abraham fikk med egypterkvinnen Hagar, Saras trellkvinne. Dette er navnene på Ismaels sønner. De navnene de har i sin ættetavle. Nevaiot, Ismaels førstefødte, og Kedar, Abdeel, Mibsam, Mishma, Duma, Massa, Hada, Tema, Jetur, Nafish og Kedma. Dette er Ismaels sønner. Dette var deres navn i deres byer og leirer, 12 høvdinger for hver sine etter. Ismaels leveår ble 137 år, så utåndet han og døde og ble samlet til sine fedre. De bodde fra Havilah til Sur, som ligger midt for Egypt på veien mot Assyria. Han slo seg ned midt imot alle sine brødre. Så hører vi om Isak.
Han blir gift, 40 år gammel, og så går det 20 år der Isak er barnløs. Vi leser i fortsettelsen. Dette er Abrahams sønns, Isaks slektshistorie. Abraham fikk sønnen Isak, og Isak var 40 år gammel da han tok til kone Rebekka, datter til arameeren Betuel fra Mesopotamia, søster til arameeren Laban. Og Isak ba til Herren for sin kone, for hun var barnløs. Og Herren bønnhørte ham. Hans kone Rebekka ble med barn. Men barna støtte mot hverandre i hennes liv. Da sa hun, er det slik med meg? Hva skal så det bety? Og hun gikk for å spørre Herren. Og Herren sa til henne, i ditt liv er det to folk, og fra ditt mors liv skal to folkeslag skille seg ad. Det ene folk skal være sterkere enn det annet, og den eldste skal tjene den yngste. Da nå hennes tid var kommet, og hun skulle føde, se, da var det tvillinger i hennes liv. Den første som kom frem var rød, og lodden som en kappe over hele kroppen. De kalte ham Esau, som betyr den lodne. Deretter kom broren hans frem, hånden han holdt fast i Esaus hæl, og de kalte ham Jakob. Isak var 60 år gammel da de ble født. Det vi leser her er vel verd å legge merke til. Hvem er det som er arving til Abrahams velsignelse? Det er Isak. Men hvem er det som har medgang, vokser, får mange sønner og raskt blir til et stort folk? Det er Ismael. Isak må vente 20 år i barnløshet, nesten like lenge som Abraham måtte vente før Isak ble født. Abraham måtte vente 25 år, Isak 20. Og når Rebekka så blir med barn, så er det tvillinger, men disse tvillingene kommer til å ligge i strid helt fra fødselen av. Og så stiller du spørsmålet, hvis du betrakter dette med dine ytre øyne, hvem er det så som er velsignet av Gud? Ismael, som får rik fremgang, blir tallrik og mektig meget fort, eller Isak, som blir levende lenge i barnløshet, og når de til slutt får barn, så ligger de i strid. Ytre sett så ser det ut som Ismael er den som er velsignet, men vi vet fra skriften, det er Isak som eier velsignelsen. Og dette skal lære oss en sak som er uhyre betydningsfull, nemlig du kan ikke se av et menneskes ytre forhold, ytre medgang, hvorvidt dette er under Guds velsignelse eller ei. Ytre medgang kan like godt være en Guds dom. Og det er viktig å være klar over, for det er meget vanlig å tenke slik at ytre medgang og vellykkethet, det er tegn på Guds velsignelse. Slik er det ikke i den hellige skrift. Og vi har en tekst hos profeten Jeremia som setter ord på så det som så å si er forskjellen på Ismael og Isak, både i åndelig forstand og i ytre legemlig forstand. Det står hos Jeremia i det 17. kapittel, og vi leser fra vers 5. Så sier Herren, forbannet er den mann som setter sin lit til mennesker og holder kjød for sin arm, som vender sitt hjerte fra Herren. Han er som en busk i ødemarken, og får ikke se at det kommer noe godt. Men han skal bo på avsvidde steder i ørkenen, i et saltland der ingen bor. Velsignet er den mann som stoler på Herren og lar Herren være sin tillit. Han skal bli like et tre som er plantet ved vann, og skyter røttene ut ved en bekk. Det frykter ikke når heten kommer, alltid har det grønne blad. Det sørger ikke tørre år og holder ikke opp med å bære frukt. Dette er Isak og Ismael, så å si, samlet i en kort sum.
Ismael er den som havner i ørkenen, i det tørre land, fordi han er den som holder kjød for sin arm. Det betyr helt konkret at han stoler på seg selv, sin egen kraft, sin egen styrke, sin egen evne til å mestre alle ting. For Isak sitt vedkommende er det motsatt. Og så har vi sett altså av hvorledes disse tekstene leses i Det nye testamentet, i Romerbrevet og i Galaterbrevet, hvorledes nettopp dette bekreftes. Isak blir lik det fruktbare tre som er velsignet av Herren. Selv om det ytre sett ser slik, ser ut som at her er det ikke medgang eller vellykkethet i det hele tatt. Det som vi her er inne på, det er altså noe som er av stor betydning å være oppmerksom på i møte med veldig mye av det vi kaller herlighetsteologi i dag, som nettopp er kjennetegnet av en type forkynnelse som lærer at ytre medgang, det er noe som er tegn på at Gud står bak. Store menigheter som opplever stor kirkevekst, der tenker man med en gang som at, ja, selvfølgelig, dette er tegn på at Gud er med. Det er slett ikke sikkert. Det kan godt hende at her er det noen som holder kjød for sin arm, og at evangeliet, det som kommer ovenfra, og som er det intet øye har sett og intet øre har hørt, det er noe i slike sammenhenger. Alt for ofte ser det dessverre ut til at dette er tilfellet. Bedøm ikke hverken enkeltmennesker og deres skjebne, eller menigheter og deres ytre forhold etter hva du kan se med dine øyne. Det det spørres etter er, hva er det som er livet? Er det holder en kjød for sin arm, eller er det det at en setter sin lit til Herren, fordi en selv ikke evner å makte noe? Dette er den avgjørende sak å være klar over. Dette er altså det første vi skal ta med oss når det gjelder Isaks liv. Isak og Ismael skal skilles, fordi dette er helt avgjørende åndelig talt. Så er det en annen sak som også er helt avgjørende i Isaks liv, åndelig talt. Og det er valg av hustru for Isak. Og derfor bruker skriften et meget langt kapittel, kapittel 24, på å fortelle om hvorledes Isak får en hustru. En kan synes at dette er litt forunderlig at vår Bibel skal bruke så mye plass, et kapittel på over 60 vers, 67 vers, som kun taler om hva som hvorledes Isak får sin hustru. Men dette er avgjørende nettopp fordi Isak er arving til løftet, og han må bli bevart i troen på det, den tro som var Abrahams tro. Og derfor hører vi, hvis vi leser innledningen til kapittel 24, følgende. Abraham var nå gammel, langt opp i årene, og Herren hadde velsignet Abraham i alt. Da sa Abraham til sin tjener, han som var den eldste i hans hus, og rådet over alt han eide. Jeg ber deg, legg hånden din under min hofte, så vil jeg ta deg i ed ved Herren, himmelens og jordens Gud, at du ikke skal ta en kone til min sønn blant døtrene til kananittene som jeg bor iblant. Isak skulle skilles fra Ismael, og Isak skal også leve adskilt fra de folk som han bor iblant. Han skal ikke ta til hustru noen av kananittene. Dere husker fra gjennomgangen av fortellingen om Noah og syndfloden, at det som er årsaken til
Sett slekts fall. Sets slekt var jo den slekt der gudsfrykten og Guds ord og løfte ble nedarvet. Årsaken til denne slektens fall var nettopp inngiftet i Kains ett. Og nå er det Abraham vil sørge nøye for at det som var erfart den gang forut for syndfloden, må ikke være noe som gjentas i hans slekt, de som eier løftet. Og derfor må Isak bevares, han må ikke gifte seg med noen av kananittenes døtre. De skal i stedet hente en hustru til ham fra Abrahams egen familie, der troen på Herren i en stor utstrekning er bevart. Selv om vi forstår når vi hører om Laban senere, at denne tro på Herren i stor grad er blandet opp med en del av det vi finner i hedenskapet. Så Abrahams tjener drar av sted. Han blir utrustet for dette, og så hører vi Abrahams befaling til sin tjener. Fra vers 7. Herren, himmelens Gud, som tok meg bort fra min fars hus og fra mitt fedreland, og som talte til meg og lovet meg med ed, han sa, din ett vil jeg gi dette land, han skal sende sin engel foran deg, så du kan hente en kone til min sønn derfra. Dersom kvinnen ikke er villig til å følge deg, da skal du være løst fra denne ed til meg. Før bare ikke min sønn tilbake dit. Eliezer fra Damaskus er antagelig denne tjeneren som det her er tale om. Vi hører om han tidligere. Han spør nemlig at hvis det blir vanskelig å finne en hustru, skal han ta med seg Isak tilbake? Nei. De skal bo som fremmede og som gjester i det lovede land. Dette er en del av Abrahams åndelige kår, når de er satt til å leve på Guds løfter. Og så drar tjeneren av sted. De kommer til Nakors by, leser vi i vers 10, og da er det at Abrahams tjener ber en bønn til Herren om, som handler om hvorledes han skal finne den rette. Vi leser fra vers 12. Herre, du som er min Herre Abrahams Gud, jeg ber deg, la det lykkes for meg i dag, og vis din godhet mot min Herre Abraham. Se, nå står jeg her ved denne vannkilden, mens døtrene til byens menn kommer ut for å dra opp vann. La det nå bli slik at den pike jeg spør, vær så snill og held på krukken din så jeg får drikke, og som da svarer, drikk du, og jeg vil også gi kamelene dine å drikke. La det da være henne du har tatt ut for din tjener Isak. Av dette vil jeg skjønne at du har vist godhet mot min Herre. Og det skjedde at før han hadde talt til ende, se da kom Rebekka ut med krukken på sin skulder. Hun var datter av Betuel, sønn til Milka og Nakor, Abrahams bror. Piken var meget vakker, en jomfru som ingen mann hadde vært nær. Hun gikk ned til kilden og fylte krukken sin og kom så opp igjen. Da løp tjeneren henne i møte og sa, «Vil du ikke la meg få drikke litt vann fra krukken din?» Og hun svarte, «Drikk, Herre!» Og hun skyndte seg og tok krukken ned i hånden og lot ham drikke. Da hun hadde latt ham drikke seg uttørst, sa hun, «Jeg vil dra opp vann til kamelene dine også, så de kan få drikke seg uttørste.» Hun skyndte seg og tømte krukken i vanntrauet og løp så til brønnen igjen, og dro opp vann til alle kamelene hans. Mannen så på henne og undret seg. Han holdt seg taus for å vite om Herren hadde latt reisen hans lykkes eller ikke. Da så kamelene var ferdig med å drikke, tok mannen frem en gullring som veide en halv sekel,
og to armbånd av gull som veide 10 sekel, og la dem om armene hennes. Og han sa, «Hvem er du datter til, kjære? Si meg, er det rom for oss i din fars hus, så vi kan overnatte der?» Hun svarte, «Jeg er datter til Betuel, som er sønn av Nakor og Milka.» Dette er en rørende fortelling. Og det at Abrahams tjener ber slik, det er ikke bare en bønn om å få et tydelig tegn fra Herren. Men denne bønnen er samtidig en bønn som, dersom den unge kvinnen gjør slik som Abrahams tjener har bedt om, da er dette noe som også sier uhyre mye om denne pikens karakter og vesen. For når en kamel har gått langt gjennom tørre land, og her er det tørre områder som ligger mellom Palestina og områdene der Abrahams slekt bodde. Når en kamel har gått langt gjennom tørre områder, så kan den drikke over 100 liter vann. Abrahams tjener har 10 kameler, som alle skal drikke seg utørste. Det betyr at hun i realiteten kanskje må dra opp 1000 liter vann, hvis kamelene virkelig var så tørste. Det er med andre ord en kjempejobb hun tar på seg. Noe som avslører at her er det en som er villig til å tjene, en som er villig, som har offersinn, en som har en karakter som viser at her er det ikke snakk om en bortskjemt jentunge, men det stikk motsatte. Det denne Rebekka gjør, det er altså noe som sier uhyre meget om hennes karakter og om hennes natur. Og Abrahams tjener får sin bønn oppfylt. Vi hører så hvordan Rebekka drar hjem. Familien ser gullet hun har fått, og broren springer ut og henter Abrahams tjener hjem. Og vi leser i fortsettelsen. Fra vers 32 leser vi. Mannen kom da inn i huset. De lesset av kamelene og ga dem halm og fôr, og de kom med vann til mannen og dem som var med ham, så de kunne få vasket føttene. Men da de satte frem mat for ham, sa han, «Nei, jeg vil ikke ete før jeg har båret frem mitt ærend.» Og han sa, «Si det.» Da sa han, «Jeg er Abrahams tjener. Herren har rikt velsignet min herre, og han er blitt en rik mann. Han har gitt ham småfe og storfe, sølv og gull, treller og trellkvinner, kameler og esler. Og Sara, min herres kone, har i sin høye alder født min herre en sønn. Og til ham vil han gi all sin eiendom. Nå har min herre tatt meg i ed og sagt, du skal ikke ta en kone til min sønn blant kananittenes døtre, folket i dette land hvor jeg bor. Men til min fars hus skal du gå, til min egen slekt. Der skal du hente en kone til min sønn. Så blir det forhandlinger om dette, og de blir enige om at Rebekka skal få bli med og bli Isaks hustru. De sier også at de ønsker å få la henne bli værende enda noen dager, så hun kan si farvel til familien. Og Abrahams tjener ønsker ikke å vente. Han sier han ønsker å dra tilbake så snart neste dag gryr. Vi leser fra vers 55. Hennes bror og hennes mor sa, «La piken bli hos oss en ti dager eller så, siden kan hun dra av sted.» Han sa da til dem, «Opphold meg ikke. Nå har Herren latt reisen min lykkes, la meg så få ta av sted, så jeg kan komme hjem til min Herre.» De sa da, «La oss kalle på piken og spørre henne selv.» Så kalte de på Rebekka og sa til henne, «Vil du reise med denne mannen?» Og hun svarte, «Ja, det vil jeg.»
så lot de sin søster Rebekka og hennes fostermor dra av sted med Abrahams tjener og hans menn. Og de velsignet Rebekka og sa til henne, «Vår søster bli til 1000 ganger 10 000, måtte din ett ta sine fienders porter i eie.» Så brøt Rebekka opp med sine piker, og de red på kameler og fulgte med mannen. På denne måten er det altså at det hentes en hustru til Isak. Og det er helt avgjørende altså at her er det tale om en som deler Isaks tro. Og dette er noe som ser ut til i stor utstrekning å glemmes i våre dager. At et troende menneske bør ikke gifte seg med en vantro. I det Nye Testamentet tales det om, hos Paulus i 1. Korinterbrev 7. kapittel, at de som gifter seg, må gifte seg i Herren. Det er uttrykket som anvendes. Og det er et uttrykk som nettopp sikter til dette at man skal ikke gifte seg utenfor troens folk. Paulus tar dette opp også i 1. Tessalonikabrev i det 4. kapittel, og vi skal ta oss tid til å lese derfra. For det vi her er inne på, det er helt avgjørende. Vi har sett hvor avgjørende nettopp dette her var i forbindelse med Noas dager. Nå hører vi at Abraham er oppmerksom på den faren som det er å gifte seg uten at man ikke gifter seg i Herren. Og hos Paulus leser vi altså i 1. Tessalonika brev kapittel 4. Vi leser fra vers 2. «Dere kjenner jo de påbud vi ga dere ved Herren Jesus, for dette er Guds vilje, deres helliggjørelse. Hold dere borte fra hor. Hver av dere må vite å vinne sin egen ektefelle i hellighet og ære. Ikke i lidenskapelig begjær, slik som hedningene, de som ikke kjenner Gud. Ingen må bedra eller utnytte sin bror i det han har med om å gjøre, for Herren er en hevner over alt slikt. Dette har vi også før sagt dere og vitnet for dere. For Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse. Derfor, den som forakter dette, han forakter ikke et menneske, men Gud, som gir sin hellige ånd i dere. Når det står at en skal vinne sin ektefelle i hellighet og ære, og ikke lidenskapelig begjær, slik som hedningene, da handler dette nettopp om at det ikke skal være den rent fysiske tiltrekningen mellom mann og kvinne som er det som styrer når en velger en ektefelle. Det skal skje i hellighet og ære, det vil si i Herren, slik som vi har vært inne på det. Dette fordi når to skal gifte seg, da blir de ett. De bygger et hjem sammen, og dersom de ikke deler troen, så deler de ikke det vesentligste som må ligge til grunn når en skal bygge et hjem. Og derfor er det slik at det å dele troens liv, det er noe av det mest avgjørende når et hjem skal bli til og bygges. Ikke minst gjelder jo dette med tanke på de barna som etter hvert fødes og vil vokse opp. Hvis det ikke er en enhet mellom mor og far i troen, så vil barneoppdragelsen bli en meget vanskelig prosjekt. Dette taler altså vår Bibel en god del om, og det er ikke minst viktig i våre dager at dette blir noe som det minnes om. Når det gjelder Rebekka og hennes reise, så er den på mange måter grepet i en kort sum i det vi hører i salme 45 i salmenes bok. Her hører vi om
Messias, som er den som skal få sin brud, kongen som skal hente sin brud. Man kan på mange måter si det slik at Salomos høysang egentlig er en utleggelse av salme 45. Men det er det ikke tid til å gå inn på i denne sammenheng. Men vi leser her fra vers 11. Hør, datter, og gi akt, og vend ditt øre til. Glem ditt folk og din fars hus, og la kongen ha sin lyst i din skjønnhet, for han er din herre, og du skal falle ned for ham. Rebekka er en som tar ut, glemmer sitt folk og sin fars hus, for å bli ett med sin mann. Og så er det at det sies i det siste verset i 1. Mosebok 24 at Isak fører Rebekka inn i sitt telt, hun blir hans hustru, og det sies han hadde henne meget kjær. En sånn kommentar til forholdet mellom mann og hustru i ekteskapet møter vi ikke veldig ofte i Bibelen. Men her sies det altså meget uttrykkelig, Isak hadde henne kjær. Nå er det også slik at det vi hører i denne fortellingen om hvordan Abrahams tjener drar av sted for å hente en hustru til Isak, det er en tekst som på mange måter også er en forbildetekst. For det er på denne måten Gud, Faderen, sender ut sin hellige ånd for å hente en brud til sin sønn, Jesus Kristus. Og det er en god del detaljer i denne teksten i 1. Mosebok 24 som kan belyse meget rikt nettopp noe av dette. Men det er det ikke tid for at vi kan gå inn på i kveld i denne sammenheng. Men slik er det at den hellige ånd er Faderens tjener, som nettopp er sendt ut for å finne brud til Faderens sønn. Vel, det er så langt vi kan kommentere akkurat denne teksten som vi her er inne på. I slutten av kapittel 24 i 1. Mosebok leser vi slik fra vers 61. Tjeneren tok Rebekka med seg og dro av sted. Nå var Isak nettopp kommet tilbake fra en vandring til oasen Lakairoi, for han bodde i Sydlandet. Ved kveldstid gikk Isak ut på marken for å ha en stille stund. Da han løftet blikket, ble han var kamelen som kom. Rebekka så opp, og da hun fikk øye på Isak, skyndte hun seg og steg ned av kamelen, og hun sa til tjeneren, «Hvem er den mannen som kommer oss i møte på marken?» Tjeneren sa, «Det er min herre.» Da tok hun sløret og dekket seg, og tjeneren fortalte så Isak om alt det han hadde utrettet. Så førte Isak Rebekka inn i sin mor Saras telt. Hun ble hans kone, og han hadde henne kjær. Slik fant Isak trøst i sorgen over sin mor. Slik hører vi altså om hvorledes dette meget enkelt går til at hun blir Isaks hustru. Vi hører et trekk her ved Isak som er meget viktig til å fortelle om noe om Isaks person og tro. Det står at han er gått ut på marken for å ha en stille stund. Og vi hører senere om Isaks bønn. Nemlig, når vi leser i kapittel 25, slik vi har hørt, Rebekka var barnløs i 20 år, så sies det i vers 21 i kapittel 25, Isak ba til Herren for sin kone, for hun var barnløs. Isak gjør altså ikke det som Abraham og Sara gjorde da de var barnløse.
Da tenkte de, vi må gjøre noe selv. Og så blir frukten av det de da fant på, Ismael, som senere kom til å bli en svøpe for Isaks etterkommere, for Israels folk. Men Isak gjør altså noe annet enn Abraham og Sara gjorde. Og her er det ganske sikkert slik at Abraham og Sara har undervist sin sønn og fortalt om hvorledes Herren virker og arbeider, slik at Isak har voktet seg vel nettopp for dette å gjøre noe selv. Når i stedet, når han er i en situasjon som synes mer og mer vanskelig, hva gjør han? Han går til Herren med det. Han legger det frem for Herren. Og så, når Rebekka får barn, så er det svar på bønn. Ikke en frukt av at han og Rebekka har funnet på et eller annet lurt, slik som Abraham og Sara gjorde det tidligere. Denne Isaks Guds frykt som kommer til uttrykk på denne måten, den møter vi igjen i en kommentar fra Jakob, som vi hører i kapittel 31. Her sies det noe to ganger i kapittel 31. Her omtaler Jakob sin far Isak i vers 42. Her sies det: «Hadde ikke min fars Gud vært med meg, Abrahams Gud og Isaks redsel?» I den gamle oversettelsen stod det «han som Isak fryktet», men grunntekstens ord er altså meget sterkere, og derfor er det nå oversatt i norsk bibel med uttrykket «Isaks redsel». Og samme uttrykket dukker opp i vers 53, i den siste setningen: «Jakob sverget ved hans far Isaks redsel». Det er helt tydelig at Jakob har så å si vært øyenvitne til at hans far var en mann som fryktet Gud. Gudsfrykten kommer til uttrykk i den stille stund. Gudsfrykten kommer til uttrykk i bønnen. Gudsfrykten kommer til uttrykk i at Isak er en som venter på Herren og ikke tar seg til rette. Og så kaller altså Jakob sine fedres Gud for Isaks redsel. Dette er altså et meget sterkt uttrykk for Guds frykt, som vi ikke møter veldig mange ganger i vår Bibel, men som er uhyre betydningsfullt her i fortellingen om Isak. Age. Ok. Det er også et ganske sterkt uttrykk. I Jesaja-boken i det 8. kapittel så hører vi at dette uttrykket dukker opp igjen, og det er verd å minne om det. I Jesaja 8 er vi inne i et avsnitt som peker fremover mot Messias, han som heter Immanuel. Og så er det tale om at Guds folk, de skal ikke frykte for hedningenes råd, men i stedet skal de frykte for Herren. Det er altså tale om forskjellen på å frykte for mennesker og frykte for Herren. Og så leser vi fra vers 11 til vers 14 i det 8. kapittel hos Jesaja. «Så sa Herren til meg, da hans hånd grep meg med makt, og han advarte meg mot å vandre på den vei dette folk går. Dere skal ikke kalle alt det sammensvergelse som dette folket kaller sammensvergelse, og det som dette folk frykter skal ikke dere frykte eller engste dere for. Herren, herskarenes Gud, ham skal dere holde hellig. Han skal være deres frykt, han skal være deres redsel. Han skal bli til en helligdom og til en snublesten, og
og en anstøtsklippe for begge Israels hus, og til en snare og et rep for Jerusalems innbyggere. Og her er det tale om den dom som kommer til å ramme Israels folk, fordi de ikke tar imot sin Immanuel. Det har vi heller ikke tid til å gå inn på i dag, men vi legger merke til dette. Herren, herskarenes Gud, ham skal dere holde hellig. Poenget i Bibelen er nemlig dette, at sammen med den sannhet at Gud er den hellige Gud, så hører det som er så å si det menneskelige svaret på Guds hellighet, at vi frykter ham. Og derfor er begrepet Guds frykt et av de aller viktigste ordene for å betegne et rett Guds forhold i den hellige skrift. Det er ganske karakteristisk at dette begrepet nærmest er blitt borte ifra kristens språkbruk i våre dager. Ydderst, ydderst sjelden hører du tale om Guds frykt. Og dette er tilfellet av en bestemt grunn, nemlig fordi bevisstheten om at Gud er en hellig Gud også ser ut til langt på vei er blitt borte, også blant troende mennesker. Herren, herskarenes Gud, ham skal dere holde hellig. Han skal være deres frykt, ja, han skal være deres redsel, sies det. Og så kalles altså Herren av Jakob for Isaks redsel. Det som skjer i fortsettelsen, det er noe vi hører, det siste vi egentlig hører om Isak, det er det som skjer i kapittel 27, når vi hører om hvorledes Isak vil velsigne Esau, og ender opp med å velsigne Jakob i stedet i Jakobs bedrageri. Det skal vi ta for oss neste gang. Vi skal bare gjøre oppmerksom på en sak når det gjelder den velsignelse som Isak lyser over Jakob. Og det er at Jakob får ikke Abrahams velsignelse. Jakob kommer inn til sin blinde far som ligger på såtteseng og ønsker å få velsignelsen. Og ordlyden i velsignelsen er av en slik art at den nok lover Jakob meget av jordisk velsignelse, men ikke Jakob får ikke Abrahams løfte, Abrahams pakt og Abrahams velsignelse. Vi leser 1. Mosebok 27, og fra vers 28 hører vi hvordan Jakob mottar velsignelsen. Isak sier, Gud gi deg av himmelens dugg og jordens fruktbarhet, korn og most i overflod. Folk skal tjene deg, og folkeslag falle deg til fote. Vær herre over dine brødre, og måtte din mors sønnene bøye seg for deg. Forbannet være den som forbanner deg, og velsignet være den som velsigner deg. Men han mottar altså ikke Abrahams velsignelse og Abrahams løfte. I stedet, det er rent jordisk velsignelse som Isak gir til Jakob i den tro at det er Esau han nå velsigner. Når Jakob så etterpå må flykte fordi Esau har lagt ham for hat, så er flukten maskert under påskudd av at Jakob må dra mot øst til slekten for å finne en hustru. Og da hører vi i kapittel 28 fra begynnelsen, vi leser slik. Da kalte Isak til seg Jakob og velsignet ham, og han bød ham og sa til ham, «Du skal ikke ta deg en kone blant Kanans døtre. Esau har nemlig tatt seg to koner blant Kanans døtre, og det sies uttrykkelig at disse to kananitterkvinnene
ble en hjertesorg for Isak og Rebekka. Men Isak fortsetter: «Bryt opp, gå til Mesopotamia, til din morfar Betuels hus, og hent deg en kone derfra, en av dine onkel Labans døtre. Og må Gud den allmektige velsigne deg og gjøre deg fruktbar og gi deg en tallrik ett, så du blir en hel skare av folkeslag. Må han gi deg Abrahams velsignelse, både deg og din ett med deg. Så du kommer til å eie det land hvor du nå bor som fremmed, det som Gud ga til Abraham.» Nå vet Isak at det er Jakob han velsigner. Han vet at Herren har sagt til ham, til Jakob allerede i forbindelse med tvillingenes fødsel, det er Jakob som skal være arving til løftet. Og nå gir Jakob Abrahams velsignelse til Jakob, velvitende om at Jakob har bedratt ham. Likevel så er Isak her lydig mot det ord som hadde lydd fra Herren, at den eldste skulle tjene den yngste, og det er den yngste som skulle arve velsignelsen. Dette er det som er viktig å ha i minne hvis en skal forstå disse tekstene på rette måten. For ellers så kommer en fort ut i en del misforståelser. Neste gang skal vi ta for oss Jakobs historie. Isak lever videre. Han blir 180 år gammel og dør først flere år etter at Jakob er vendt tilbake fra et av de 20 årene han har vært borte i tjeneste hos Laban. Og da er det at Esau og Jakob er blitt forlikt, og de gravlegger sin far sammen. De gravlegger ham i Makpela-hulen, der Abraham og Sara ligger begravet, og som altså ligger i dagens Hebron, og som er en helligdom både for jøder og muslimer, og som derfor også er en helligdom som stadig har ført til kiv mellom Ismaels og Isaks etterkommere. Men det er en annen historie som vi heller ikke har tid for å se nærmere på i kveld. Men det setter vi punktum for aftenens bibeltime. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.